Nå skal jeg lage trisco. Ja, nå skal jeg begynne å tegne på. Ja, nå tenker jeg igjen skal hugge, til å hugge meg. Den passer best på rundingene. Det var ikke meget godt, så jeg brugte det borre ind i triskelene med. Så kunne jeg borre en fire hål på at med hverandre og sådan. Det var så mye lettere til gruber. Det er jo et gammelt gruppe igjen, det er det de bruker inn gjennom tvedene og rundt. Den de brukte alle plasser i triskoen. Så det er verdifulle. Jeg vet ikke hvor de heter, men den er god til å pusse de opp finere med det.
Då har jag en dag till en högersko. Så den... Då är det mycket arbete på den ännu. Men på bägge två är det mycket arbete. Triskulerna kokas för det inte ska spricka. Det var något de alltid gjorde i gamla dagar, men då hade den stora klägrytor i källaren. Så nu ska jag bara nöja mig med en kumlegrytor. Då ska de kokas och ta ännu kumlar.